Ja, velkommen til seminar. Det en glede å komme hit til Grimstad. Og jeg har fått et tema i år som jeg burde kunne litt om det, for jeg har skrevet en bok om det. Det en bilde av der. Spor av Jesus. Det i hvert fall min vinkling på temaet som der. Jeg skal starte med noe som jeg brukte her for 6 år siden. Da satser jeg på at ingen her var på det seminaret. Det bare åpningen. Og det en liten historisk gjennomgang. Noen kjente fakta. Han ble født i en fattig familie, altså i små kår. Dette sånn som alle historikere vil være enige i. En vet også fra kjeldene at foreldre hans sleit med å finne husrom på den tiden han ble født. Videre så historikerne enige om at han ble født av en veldig ung mor, antagelig en tenåringsmor. Litt eldre enn våre konfirmanter, kanskje. En vet også at han plutselig ble kjent, vidt og bredt, da han var i slutten av 20-årene. Historikerne også enige om at han reiste rundt i en hektisk periode på 3 år, der han ble sett og hørt av mange, og at han fikk en brå og tragisk død. Og videre også alle historikere enige om at etter hans død så levde det mange som huksa han og enda dyrka han videre. Og mange av dere nå har nå tenkt at dette må være Jesus. Det godt observert. Det kunne det være, men den personen som jeg har skrevet denne rekken med fakta om, ikke Jesus først og fremst. Det den store gitaristen Jimi Hendrix. Som død det året jeg ble født, så det altså 50 år neste år, siden Jimi Hendrix død. Han var en som fornyet hele måten å bruke en gitar og en forsterker på, og regnet som en av de store blues- og rockgitaristene i historien. Og da jeg litt spent på hvor mange av dere har hørt om Jimi Hendrix, opp med hånden. Ja, det overraskende mange, i og med at det snart 50 år siden han død. Men noen av dere har ikke hørt om han, og vil være avhengig av å lære om han på skolen, eller høre om han fra foreldre eller besteforeldre, som digger han helst besteforeldre. Da. Grunnen til at jeg starter med denne vesle finta her, at jeg skal prøve å si noe om hvordan enn i dag skal prøve å vurdere det som står om Jesus. Det skriver en bok om Jimi Hendrix, som jeg har hjemme, som heter Room Full of Mirrors. Det også titelen på en Jimi Hendrix-låt. Og den boken kom ut i 2005, skriver jeg av en som heter Charles Cross. Altså det en tidsavstand på 35 år fra Jimi Hendrix død til denne biografien jeg skriver. 35 år. Og kanskje vil en da tenke at da må historien ha blitt ganske forandret på de 35 årene. Til sammenlikning så det skrivet flere biografier om Jesus. Den jeg skal ta fram her skrivet av en som heter Lukas, og den ser slik ut, i hvert fall i et manuskript som oss kjenner. En vet ikke akkurat når Lukas skrev boken sin, men rundt 65-80 etter Kristus et vanlig anslag. Altså har oss to personer, født med nesten 2000 års mellomrom. Der de forskjellige, men de like på den måten at biografien om dem skrevet litt mer enn en generasjon etter at de døde. Hvorfor stoler oss da mer på opplysningene om Jimi Hendrix enn om Jesus fra Nazaret? Vi kan sammenlikne disse biografiene litt. Jeg har snoket litt på nettet, jeg gjør det av og til, og har funnet frem til at jeg skriver bokanmeldelser og omtaler på nett om boken om Jimi Hendrix. Hvordan ble den vurdert? Hvordan ble den vurdert da hun kom i 2005, 35 år etter Hendrix var død? Jaha, Publishers Weekly skrev at det alt fanns mange biografier om Jimi Hendrix, på det tidspunktet Cross skrev sin bok i 2005. Hvorfor skriver han da en ny bok?
Det måtte være et eller annet. Han tenkte han skulle fylle ut bildet av Hendrix på en eller annen måte. Men han altså ikke fyrst. Og da spør jeg dere, ringer det nå ei bjelle om et bibelvers i det nye testamentet der det står noe liknande om Jesus? Er det ingen som tør å si noe? Du tør. Ja, har du hørt det i går? Aha, glimrende. Det er mange som har prøvd å gi framstilling til det som har vært oppfylt om Jesus. Det er første likheten. Lukas skriver ikke første biografien. Det andre er at om boken til Cross så blir det skrivet at selv om andre har skrivet før, så skriver Cross enda bedre. Han skriver, han både har gransket stoffet bedre, og han har altså rett og slett formet det litterært, formet stoffet bedre. Det samme skriver Lukas i innledningen til sitt evangelium. Han har gransket alt vel fra første av, og nå vil han skrive det ned i sammenheng. Og ordet i sammenheng er kanskje et lite spark på leggen til Markus, som han synes er for lite elegant. Så Lukas har med sånne fine overganger mellom historiene sine, en fin litterær sammenheng. Det er den andre likheten. Den tredje er at boken til Cross bygger på primærkjeldo. Altså, han har intervjuet folk som kjente Jimi Hendrix, også familiemedlemmer. En kunne tro at etter 35 år så ville jo ikke folk huske Jimi Hendrix, eller det ville knapt være folk i livet som hadde møtt ham. Men Charles Cross har ingen problem med å finne over 300 mennesker som kjente Jimi Hendrix. Folk som har vært barnevakt for ham, for eksempel. Dette står det om i boken «I spor av Jesus». Lukas også skriver det faktisk, at han har stoffet sitt fra dem som kjente Jesus, som var augevittne, som hadde sett han, som hadde hørt han, som hadde møtt han, og kjente han ganske godt. Dette er bare en liten innledning for å si at det er ikke avstanden i tid fra en person levde, til vår tid som er problemet. Den avgjørende tidsavstanden når det gjelder historiske personer er hvor gamle er kjeldene. Hvor lang tid gikk det fra personen levde til en har spor av den personen i historien, for eksempel i bøker som boken til Lukas. Og av de tre likskapene vi har sett nå, så ser vi at Lukas har jobbet akkurat som en moderne biograf. Akkurat som Charles Cross, og gått til de beste kjeldene han kunne. Jeg har et sitat i starten av min bok som heter «Vi har kratere, men ikke meteoren». Det er en forsker som heter Ben Witherington som da sier at vel, Jesus er som en lysende meteor, som lyste opp i sin tid, for over himmelen, men i dag har oss bare nedslaget der han treffte bakken. Men det mener han at oss har jo ikke tilgang til personen Jesus nå. Vi kan ikke intervjue han, for eksempel. Men han har sett så mange spor i historien at det går an å si en del om han likevel. For et krater vil avsløre hvor stor en meteor var, hvor fort han gikk, hva til vinkel han treffte atmosfæren med, og hva innholdet i meteoren var. Og Jesus har sett talløse spor. Det er i grunn bare å ta en gjennomgang av europeisk kulturhistorie, så finner du spor av Jesus overalt. For eksempel maleria til Caravaggio, nedtagelsen av korset. Hva hadde europeisk kultur vært uten Jesus? Hva skulle Bach ha skrevet sine kantater om? Hva skulle kyrkekunstene handle om? Ja, han ville en haft en kyrke i det hele tatt. Navnet Jesus har spredt seg over hele jorda, i kyrker i egentlig alle land i verden, summa av dem hemmelig, så blir Jesu navn lovprist. Bøkene om han er nå omsett til over 3000 språk.
Så Jesus finns overalt. Før var han egentlig et slags europeisk fenomen, at han fanns mest i ja, Europa og Nordamerika. Da. Men i vår tid har det skjedd et skifte. En eller annen gang på første halvdel av 1980-tallet så vippet tyngdepunktet i den kristne verden. Da var det flere i det som en del kaller to tredjedels verden, altså alle de andre landene enn i Europa og Nordamerika. Så nå er det flere kristne i Asia, Afrika, Sør-Amerika, Oceania til sammen enn det er i Europa og Nordamerika. Ja, det siste jeg har hørt fra kollegaer i Bibelselskapet i Kina er at de rekner med at på en vanlig søndag så er det flere mennesker til gudstjeneste i Kina enn i Europa og Nordamerika til sammen. Så det har vippet. Nå er det oss som er rare som er en utkant til kristenheten, men Jesus finnes altså overalt. Når begynte en og fortelle historien om Jesus. Den troen må ha startet innen kort tid. En som heter James Dunn, en av verdens fremste forskere på Jesus, han sier at oss kan være sikre på at denne tradisjonen, altså overleveringen av at Jesus døde på krossen og stod opp fra de døde, den kan ikke ha oppstått 50 eller 100 år etter Jesu tid. Den må ha oppstått innan några månader efter Jesu död. För den finns spor av true i människor som reiser, som Paulus som drar till Damaskus för att arrestera de kristna, allt på 30-talet efter Kristus. Kanske kunde oss snevra in detta och sagt att det må ha skett innan ei vecka, ei uke. For kristne har alltid levd i denne her rytmen at når du kommer til den første dagen, som er søndag, som det står om i Bibelen, da kommer en sammen for å feire det som skjedde. Og den første feiringen finner oss i det nye testamentet, den første søndagsfeiringen. Når Jesus har stått opp fra de døde, og det går 7 dager, så dukker samme vikedag opp på nytt, og oss mennesker har det i oss at da skal det markeres, da hukser oss det som skjedde sist. Paulus forteller jo at han har mottatt det han forkynner. Overleveringen er altså eldre enn Paulus. Paulus blir kristen på 30-tallet, men forteller at på den tid han skriver sine brev fra år 50 og fremover, så har han alt teke imot en overlevering, en tradisjon som er eldre enn han. Og her siterer han en slags formel, en slags regle som var tradisjon blant de kristne, lenge før Paulus. At Kristus er død, at han er gravlagt, at han har stått opp, og at han har synt seg for mange av disiplene. Så bare dette verset viser at overleveringen er eldre enn Paulus. Og her er den første søndagsfeiringen i det nye testamentet. Den 8. dagen, når du på nytt har gått gjennom en hel uke og kommer til søndag på nytt, 8 dager etter var læresveinene hans igjen samlet. Så jeg tror vi kan justere det James Dunn sa. Så jeg tror på Jesus har vært aktiv helt fra starten. De kristne begynte å samles på søndag for å feire oppstandelsen. Det er på en måte det eldste sporet oss har. En tradisjon som går helt tilbake til aposteltida. Og det driver oss med enda i dag. Kraften i søndagsfeiringen er så sterk at den lever enda videre. Den er så sterk at den til og med drog over kviledagen fra den jødiske sabbaten til søndagen på et historisk tidspunkt. Paulus er bevisst på at tro er en overlevert tro. Det er noe han har fått fra tidligere, og som han skal gi videre til senere generasjoner.
Han taler om at det finnes menneskelige overleveringer, og dem må en ikke la seg fange av. Det er overleveringene fra Kristus som en skal bringe videre, slik som han har gjort. Så dette med overlevering er en slags teknisk term i det nye testamentet. Så det er en overlevert tro. For eksempel når han skal lære korinterne om nattverdsfeiringen, så henviser han ikke til noen ord han har skrudd sammen selv. Alt midt på 50-tallet etter Kristus, 25 år etter Jesu døde oppstandelse, så viser Paulus til at dette er tradisjon. Dette har jeg fått overlevert. Og så kommer jeg remse med kjente ord. Jeg har tatt imot fra Herren det jeg har overgivet til dykk. Den natta Herren Jesus ble sviken, tok han et brød, takka og braute, og så videre. En overlevert tro. Jeg skal fortelle litt om en bok som jeg har med meg her også, som dere kan kikke på etterpå, som heter Did Jesus Exist? Det er en titel som skapte falske forventninger. For forfatteren er agnostiker og en av verdens mest kjente teologer, Bart Ehrman. Mange håper nok at han nå liksom skulle ta kverken på historien om Jesus en gang for alle og si at nei, og skal han ikke bevise at Jesus har eksistert. Han er altså en sterkt kritisk Jesusforsker, var tidligere en konservativ kristen, men er i dag agnostiker, altså uten en som sier oss kan ikke vite hva som er sant. Han har da levert i Did Jesus Exist en del argument, peker på en del punkt som viser hvor oss finner spor av Jesus, slik at det ikke er tvil om at han er en person som har levd. Han tek tak i personen Paulus, som jeg alt har nevnt. Ehrman rekner det som sikkert at Saulus, som han hette før, eller Paulus, som var det nye navnet, hadde en eller annen sterk oppleving, at han opplevde et eller annet på veien til Damaskus, som forandret han totalt. Det er det det står om i apostelgjerningene 9. Han betviler ikke at det skjedde, og på den tiden så finnes det alt kristne i Damaskus, som jeg sa. Han er jo på vei dit for å arrestere dem. En tid etter denne omvendingen, så forteller Galaterbrevet at Paulus drog til Jerusalem. Også dette fester agnostikeren Ehrman lite. Han sier altså ingen grunn til å tvile på dette. Her skjer det en overlevering av kunnskap om Jesus i et møte mellom tre personer. Det er Paulus som oppsøker de første kristne lederne i moderkirka i Jerusalem. Der møter han Kefas, som er et annet navn på Peter, apostelen Peter, Simon Peter. Og han nevner at han også treffer Jakob, bror til Jesus, Herrens bror. Dette er ikke hvem som helst han oppsøker. Altså, Paulus er nettopp omvendt til kristentro. Han har vært 3 år i et landskap som heter Arabia, vært blant de kristne der, det er litt sør i Syria. Så vil han lære mer om Jesus, og han tenker, hvor finner jeg de beste kjeldene? Jo, jeg må finne den nærmeste medarbeideren hans, Peter, og jeg må finne den nærmeste slektingen hans som lever, jeg må finne Jakob. Peter kan fortelle om alt de gjorde sammen under vandringene i Galilea og Judea. Jakob kan fylle ut bildet av hvordan var Jesus som liten, for eksempel. Eller så. I disse to så vet Paulus at han finner de beste kjeldene til Jesu liv. Tenk på Jakob. Han var antagelig med da Jesus ble borte som 12-åring, og de var på påsketur til tempelet i Jerusalem. Jakob var antagelig med da Jesu mor og Jesus søsken oppsøkte Jesus og disippelflokken, men Jesus avviste dem og sa, «Mor mi og søskene mine er dem som sitter her, det er disiplene mine.» Kanskje Jakob var med og støtte mor si gråtende bort etter det møtet der.
Han uppsöker alltså de bästa källorna, Paulus. Och Bart Ehrman, vår kritiske bibelforskare, säger att detta sker runt år 35 efter Kristus. Bara 3-4-5 år efter att Jesus har dött och stått upp från de döda som de kristna hävdar. Så sker det en slik överlevering, teknisk term för överlevering av kunskap från Jesu närmaste medarbetare och Jesu närmaste släkting till den store missionären Paulus. De blir ju räknat för att vara två av de tre främste ledarna i kristendomen. I nästa kapitel så skriver Paulus att han uppsökte Jakob, Kefas, alltså Jesus, och Johannes, de som blir räknat för att vara själva söjlene, de som bär hela kristendomen. Peter var ju den som var insatt som leder i disippelflocken. Du är Peter, Petros, klippa. Och på detta fjället vill jag bygga min kyrka, sa Jesus. Och själv om han sviktade så var han sett innat som leder i flocken då Jesus tog han till sies och sa fö sauene mine efter uppståndelsen. Bart Ehrman avviser att historien om Jesus bygger på dåliga källor. Här är citat från boken Did Jesus Exist? Han säger Paulus blir känd med Jakob runt år 35-36 efter Kristus. Bara några få år efter den vanliga dateringen för Jesu död. Han kallar han för Herrens bror. Bart Ehrman är väldigt god i nynorsk, skjønner du ikke? Det är jag som har omsett citatet här. Det som att si en annan känd forskare som också var inom James Dunn i en murstein som var för tungt att det torde ta med i bilen rätt och slett. Jesus Remembered, James Dunn, den är på 1000 sidor. Nej, jag prioriterade att ta med ett par skor faktiskt i kofferten i stan. Ja. Också han säger att omvändningen till Paulus sker, visst den sker runt 2 år efter Jesu död, så kan inte resa till Jerusalem, alltså då han möter Peter och Jakob, dateras senare än 5 år efter korsfästningen, det vill säga mitten av 30 år. Under denna resa minnes Paulus att han mötte Jakob, Herrens bror. Detta är en historiker, en religionshistoriker som skriver. Du vill bli ledd bort i krokarna hvis du går in på ett historisk fakultet och påstår att Jesus från Nazaret inte har levt. Hvordan han ska tolkas är däremot ett spørsmål om som folk är oeniga om, men inte att han har levt. Och att Paulus fick en överlevering av kunskap från Peter och Jakob. Bart Ehrman räknar upp 7 källor till Jesu liv. Det gör han som historiker. Han säger det är enkelte som tror att Markus som den äldste källan är den enaste källan till Jesu liv och att de andra bara bygger på det Markus har skrivit. Nej, det är inte tillfälle, säger Ehrman. Och så har 7 oavhängiga källor som omtalar Jesus på forskjellig måte, men som helt klart säger att han är en historisk person. Det äldste är alltså Markus evangeliet, det äldste oss känner till och har några kladder till evangeliet från för den tid kanske. Dessutom när Matteus och Lukas skriver om Jesus så har de en del stoff som Markus inte har med. Den kallas särstoff. Matteus har något som bara finns i hans evangelium, Lukas har något som bara finns i hans evangelium. Det är 2 oavhängiga källor och 2 andra platser där de har hämtat kunskap om Jesus. Så är ju nästan hela Johannes evangeliet unikt och berättar om ting som de andra inte berättar om. Det är oavhängiga källor. Så har oss det apokryfe Thomas evangeliet som är skrivet lika efter nytestamentlig tid. Detta är dateringen som Bart Ehrman brukar. Och så har Peters evangeliet som är skrivet en eller annan gång på 100-talet. Och så har en liten evangeliekladd som heter Papyrus Egerton. Som har lite stoff som handlar om Jesus. Så 4 källor innanför
Nytestamentet og tre utenfor, som er tidlige og helt klart er avtrykk etter Jesus i historien. Og Bartherman peker på hvor like disse kjeldene egentlig i det store hele er. De er uavhengige av hverandre, de er skrevet på forskjellige steder, men inneholder slående ulike fortellinger om hva Jesus sa og gjorde. Likevel er mange av dem enige om mange av de grunnleggende sidene ved Jesu død, Jesu liv og død. For eksempel at han var en jødisk lærer i Palestina som ble krossfest på ordre fra Pontius Pilatus. Altså mange kjelder, ulike, men likevel like når det gjelder en kjerne av detaljer. Og han skriver videre, hvor kommer alle disse kjeldene fra? De kan ikke være fantasert fram uavhengig av hverandre av kristne over hele kartet. De er enige om altfor mange fundamentale ting. Hvis en dikter opp en person, så vil du få ganske ulike fortellinger som også framstiller personen ganske ulikt. Men Bartherman peker på, de har vært til over et stort område, og likevel har de en kjerne av likskap som er slående. Dette er det jeg mener når jeg sier at oss har nedslaget fra en stor meteor. Bartherman sier videre at for en historiker representerer disse kjeldene en rikdom på materialet som er helt uvanlig å finne om en person fra antikken. Antikken er jo tidsperioden fra ca. 700 før Kristus til 500 etter Kristus. Og de aller, aller fleste personer fra denne tiden er omtalt kanskje i ei kjelde, i ei kort historie. Så vet en liten bit om livet deres. Det at en person finnes i for eksempel da, 7 uavhengige kjelder, er for en historiker ren luksus. Og det betyr en brei bevitning sammenliknet med andre personer. Så avtrykket av Jesus er så stort at han kan ikke være en oppdiktet person. Kjeldematerialet er så omfattende at han kan ikke være en fiksjon. Så legg oss merke til at Jesus blir pratet om også i dag. Motstanderne av den kristne troen prater mye om Jesus. Og ironisk nok, dess mer de prater om Jesus, så gjør de han kjent. Hvis de rykker ut og sier at Jesus er skadelig for ungdommen, så får ungdommen bare enda mer lyst til å søke og finne ut hvem Jesus er. Hvis de forbyr å søke etter hvem Jesus er, så kommer enda flere til å gjøre det. Så Jesus kan du ikke komme utenom. Han er for stor til å bli oversett. Han er kanskje for god til å bli demonisert som umenneskelig. Han er for skarp i kantene til å bli avfeid som harmløs. Alle må ta stilling til Jesus om de vil eller ikke. Jeg måtte bare ta med dette sitatet fra en roman av Heinrich Böll som jeg las på hytta. Heinrich Böll, eller en av romanpersonene hans, går da gjennom det han forakter med forskjellige livssyn. Han går gjennom det han forakter hos protestantene og hos katolikkene. Og så sier han, men ateistene kjeder meg. De prater jo bare om Gud hele tiden. Vi finner nedslag av Jesus også i poesien. Dikteren Arnold Eidslott, som døde i fjor. Han har mange dikt som er lagt i Jesu munn. Dette her er en del av et dikt som jeg synes er veldig flott. Og hvis du ikke har lest Arnold Eidslott, gå og gjør det. Jeg har sett mine forfølgere gå i graven gjennom 2000 år. Under lyset fra Golgatas tause høyde. Jeg er den eneste, hvis ord aldri ble gjendrevet, og ikke ett av mine ord gikk tapt. Motstanderne av troen på Jesus lever i 70, 80, 90 år. Jesus er den eneste som ikke går til grunne,
Hans ord blir aldri gjendrivet, hans ord går aldri tapt. Det er også en del av avtrykket etter Jesus. Det er kunsten og litteraturen. Bart Ehrman, for å vende tilbake til han. Han peker særlig på ett punkt som viktig for å forstå hvor troverdig overleveringen av Jesus er. Og det er at det er jøder som forkynner en messias som er hengt på en kross. Krossfestingen av Jesus er kjernen i budskapen til Paulus, skriver Ehrman, og er rikelig dokumentert i skriftene hans som noe av det, om ikke det første han vet om Jesus. Det er det mest sentrale. Hvem ville ha diktet opp ideen om en krossfest messias? Ingen jøde, som vi vet om. Det er at denne troen oppstår i et jødisk miljø, der messias er forventet å være en ny konge, er utenkelig, hvis det ikke er sant. Hvem ville ha diktet opp, kommer på den ideen, liksom, la oss finne på en skikkelig bra tro som oss tror at mange av våre landsmenn, jødene, vil synes er fengende og bra. Ja. La oss henrette messias med den mest grusomme metoden som romerne har. Det henger ikke på greip. Sier Bart Ehrman, vår agnostiker venn. Så hva er det som har skjedd da? Hvordan oppstår troen på Jesus? Hva er det første avtrykket? Hva er det som setter hele prosessen i gang? Da blir Bart Ehrman taus. Han har nå skrevet 25 bøker, de aller fleste av dem handler om Jesus, eller kristendommen, eller teksthistoria til Bibelen. Han har skrevet 25 bøker. Mange tusen sider. Men når han kommer til spørsmålet, hva var det egentlig det startet med? Startet det med en misforståelse? Startet det med at de gikk til feil grav eller slike ting, så har han ingen teorier å komme med. Han bare sier, something happened, then something happened. Ehrman ser på Jesus som en slags profet, at han var en endetidsprofet, en som gikk rundt og forkynte at snart går verden under. Men hvordan oppstod da troen på at denne mannen har stått opp fra de døde? Det sier han ingenting om. Noen av de som følgde Jesus, begynte å si at Gud hadde gripet inn og ført at han hadde ende fra de døde. Historia greip om seg, og noen, eller alle, vi vet ikke hvor mange, av de næreste etterfølgerne hans, begynte å tro at han faktisk var reist opp fra de døde. Det er noen som begynner å tro, men han aner ikke hva som har sett det i gang. Det er et svagt punkt, vil jeg si, i tankerekka til Bart Ehrman. Han sier det en plass til i boka «Did Jesus exist?» «Av en eller annen grunn», sier han, «av en eller annen grunn, begynner etterfølgerne til Jesus, eller i det minste noen av deg, å tro at han var reist opp fra de døde.» Altså, han er helt taus her. Han vet ikke hva som har skjedd. Men oss vil si at det må være noe veldig sterkt som har sett deg tro i gang, som fær etterfølgerne hans til å gå i døden og bli martyrer, og la seg drepe i stand for å fornekte troen. Så, something happened, et eller annet har sett i gang. Hva er det? Det er veldig rart å lese slike ting fra forskere som Bart Ehrman. For de har et så rart dubbelt forhold til bøkene om Jesus. De gransker dem og kan lese dem fra perm til perm. De kan plukke opp detaljer her og der og lage flotte bøker om han. Av alle detaljene i periferien. Men når det kommer til selve kjerna i historien, så sier de oss veit ingenting egentlig. Altså, han sier jo egentlig at de fleste i historien, eller alle som har trodd på Jesus, har tatt feil. Det er han selv, 2000 år etterpå, som har skjønt det. At Jesus bare var en apokalyptisk endetidsprofet. De som gjennom 2000 år har gått i døden for denne troen, har tatt feil. Det er en ganske sterk spenning.
Forskere som Ehrman vil gjerne bruke de fire evangeliene som kjeldo i forskningen sin, men avfeier hovedpunktet i evangeliet. De vil gjerne skrive artikler om forskjellige detaljer i evangeliet, men nekter å ta stilling til hovedpoenget i boken. Det er veldig rart. Men James Dunn, han er ikke taus. Han sier at denne overleveringen av historien om Jesus, som går trinn for trinn, helt tilbake til Paulus på 50-tallet, til han møtte Peter og Jakob midt på 30-tallet, til Paulus selv ble omvendt år 32, 30, 33 kanskje, og helt attende til den første søndagsfeiringen, 8 dager etter oppstandelsen. Hele denne overleveringen driver oss til den konklusjonen. Det var et eller annet de hadde opplevd. Og det de hadde opplevd, det måtte være noe som hadde skjedd med Jesus. Mange forskere sier det var et eller annet som skjedde med disiplene. At de plutselig fikk en veldig framtidstru og ny optimisme og en ny giv i livet. Den sier det må være noe som skjedde med Jesus. Den tomme grave og at de møtte den oppstandende. Bare det har kraft til å forklare opphavet til og kjerneinnholdet i overlevering om Jesus. Troen på at Jesus hadde stått opp fra de døde har vist seg å være den mest tilfredsstillende, den mest slitesterke av en mengde med ulike forklaringer, skriver James Dunn. De andre forklaringene har vist seg å være utilstrekkelige til å summere opp avtrykket etter Jesus. Altså, det er bare dette som er sterkt nok til at denne troen kunne oppstå og overleve i så lang tid. Så det er altså den beste forklaringen på det avtrykket Jesus har sett, at disiplene må ha opplevd noe veldig sterkt, som de tolker som en oppstandelse. Når en gransker nedslaget etter meteoren, hvor djupt det er, hvor til fart meteoren hadde og sånn, så er det altså dette som er den mest sannsynlige forklaringen. Det som skjedde var, det må ha vært noe i historien om oppstandelsen. Vi har noe som er skrevet på norsk, som er veldig bra om dette her. I en ellers utskjelt bok. Og nå er antagelig jeg den første som siterer i positiv forstand teologen Jakob Jervel her i Grimstad. Jakob Jervel var en stor norsk teolog på Universitetet i Oslo. Han var kjent for å være en liberal teolog. Men han skrev en del vettugt om oppstandelsestruet. Og her er noe han skrev tidlig på 1960-tallet. Legg merke til hvordan han hele tiden trekker inn historien vår som referanse, som bevis på at det må ha skjedd noe med Jesus. Det nye testamentet ble skrevet på grunn av troen på oppstandelsen, og hadde uten denne tro overhovedet ikke eksistert. Han sier altså, oss hadde ikke haft et nytestamente hvis det ikke var noen som trodde på oppstandelsen. Den eldste og første kristne kirke ble dannet på grunnlag av oppstandelsen. På grunnlag av troen på oppstandelsen ble kirken en verdenskirke, ikke bare en slags sekt i Galilea. Og grunnet oppstandelsen har kristendommen gjennom 2000 år vært en verdensreligion. Vi kan gå videre, skriver Jervel, og tale om kristen kultur og vestlig sivilisasjon som overhodet ikke hadde vært tenkbar uten denne tro på oppstandelsen. Altså ingen maleri av Caravaggio, ingen kantater av Bach, er hans tese. Det er troen på og vissheten om at Jesus stod opp fra de døde som har drevet kristendommen til dags dato. Det er knapt galt å si at uten denne tro hadde kristendommen forblitt en jødisk sekt, om den overhovedet hadde hatt muligheter for å overleve. Alle de virkninger av oppstandelsestroen som vi her har nevnt, er historisk påvisbare. Altså, dette er ikke bare en følelse, en påstand. Alt dette er historisk påvisbart. Det har skjedd. Og det eneste som forklarer det godt er at det må ha skjedd et eller annet veldig sterkt i år 30 i Jerusalem.
Uten en visshet om at Jesus var oppstått, hadde Jesus selv for lengst vært glemt og begravet i historien. Slik som du og jeg kommer til å bli. Jesus blir huksa. Det et vitnesbyrd fra en litt utskjelt norsk teolog, i hvert fall utskjelt i vår sammenheng, i Nordmisjonen og sånn. Han setter glassklart fokus på dette. Hvis dette ikke hadde haft en kjerne av sannhet, så ville oss ikke sett alle disse avtrykket, alle disse spor i historien. Og svaret det ikke ett eller annet som har skjedd. Det ikke something happened, som Bart Ehrman skriver. Det ikke av en eller annen grunn begynte disiplene å tro på at Jesus har stått opp fra de døde. Det var noe helt bestemt som skjedde. At de fire evangeliene forteller om, at kvinnene fant en tom grav, og at Jesus viste seg for disiplene i dagene som følger. En slags følge av historien om Jesus er jo den en kjenner i sitt eget liv. Og der er oss over på det kanskje ikke påvisbare, det som Paulus skriver, at jeg kjenner han, jeg kjenner kraften av hans oppståelse. Jeg er litt redd for å komme inn på dette, for oss føler så forskjellig i våre liv. Men en del mennesker vil kunne si at på ett tidspunkt i livet så trodde jeg at alt håp var ute. Men det var troen på Jesus som berget meg. Jeg har haft en slik oppleving i den perioden da kona mi var alvorlig syk. At liksom, dette fikk ny kraft. Nå kjenner jeg han. Jeg kjenner kraften av at han er den oppstandende, han er nær meg. Og den som sa dette her til meg, det var ingen prest eller predikant, det var Johann Sebastian Bach i musikken sin, som ropte til meg, håpet ikke ute. Det kommer bedre dager. Jeg kjenner han, jeg kjenner kraften av hans oppståelse. Jeg har vært inne på dette med at forskere gjerne vil bruke evangeliet. Du kan bruke et helt yrkesliv på å skrive artikler og bøker om evangeliet, men nekte å forholde seg til hovedinnholdet. Her det en slags logisk brist for mange forskere. Altså, de gir seg gjerne nytte av alt det som evangelistene nevner bare i forbifarten, alt som da circumstantial information, det som perifer opplysninger, og forsker på det. Men det som selve grunnen til at Markus og Lukas og Matteus og Johannes skriver, poenget deres vil de ikke ta stilling til. Veldig merkelig logisk brist. Det akkurat som du vil nekte å lese det som står med stor skrift, men bare det som står med liten skrift. Det som å bare lese bisetningene i en roman, men utelate hovedsetningene. Det som å kaste gåva, men ta vare på innpakningspapiret. Eller å lovprise hvor fint badevattnet men kaste ut barnet. Slik det mange forskere som da forholder seg til evangeliet. Jeg skal avslutte med en liten tanke. Kan oss tenke oss en liknande situasjon i framtiden som det mange Jesusforskere driver med i dag? At om 2000 år det en forsker som vil skrive en bok om Jens Stoltenberg. Han har du hørt om, ikke sant? Ja, fint. Jeg glad for det. Og forskeren siterer flere biografier og bøker fra 2000-tallet, fra 2017, 18, 19, 20, 25, 20, 30 for eksempel. Bøker der Jens Stoltenberg blir portrettert som en stor politiker og statsmann. Og denne forskeren rundt år 4000. Han leser disse bøkene, han vurderer dem. Han ser at det blir ført sterke argument i bøkene for hva Jens Stoltenberg var, hva han drev med, hva slags oppfatning han har, hva til politisk side han hørte til på. Men denne forskeren rundt år 4000 konkluderer på en annen måte. Han sier at jeg tror at de tok feil, de som først skrev om Jens Stoltenberg.
De tolka han helt feil. Men jeg har skjønt det. Og selv om alle biografiene fra hans eget århundre framstiller han som en markant arbeiderpartipolitiker, så har jeg nå, rundt over 4000, skjønt at han egentlig var høyre mann. Ja, nå kan jeg le, men det ikke noe verre det de driver med forskerne når de vil forske på Jesus fra Nazaret, men avvise hovedpoenget i historiene. Dette er spekulativt, vil norske forskere si når en prøver å ta evangeliet på alvor. Jeg mener det er mer spekulativt å ta vare på badevattnet, men kaste ut barnet. Det vil si forske på evangeliet, men avvise hovedhypotesen deres, det som var selve grunnen til at de skrev. Det som var selve brannen de satt med når de strevet der med et vanskelig papyrus og penn og noe seikt blekk av kvae og sot og greier og satt og strevet med dette her i lyset. Blafra og oljelampe, alt var imot det, men du måtte få skrive dette her. Og så kommer en eller annen tulling 2000 år etterpå og sier at de var misforstått. Ja. Det de satsa livet på. Jeg begriper det ikke. Eller en forsker som sier at nei, det krateret trenger ikke komme over en meteor, det kan være noe helt annet. Men jeg vet ikke. Something happened, men det var i hvert fall ikke en meteor. Et eller annet skjedde. Ja, dere skjønner hva jeg vil. Det var det jeg hadde tenkt å si. Har dere spørsmål til meg, eller kommentarer til det jeg har sagt, ting dere har lyst til å fylle ut, eller tanker dere sitter med nå, så har vi tid til det. Ja. Jeg har lest litt sånne små utdrag fra bøker fra på en måte apologeter i år 100, 200, 300. Mm. Er det mange der? Er det mange bøker for det første? Og hva sier forskerne rundt de bøkene? Etterfølgerne av etterfølgerne? Ja. Generasjon 3, kanskje? Jeg tør ikke si at jeg kjenner alle de bøkene, men jeg kjenner noen. Men det jeg kan si sånn generelt er jo det at bare det at disse forsvarsskrifter om de kristne finnes, er jo et bevis på at troen på Jesus var levende og ble motsagt. Og det faktum at det fanns motstandere, at intellektuelle i jødedom, i den romerske verden, i den greske verden, at de gadd å bruke tid på å rakke ned på kristendommen, er jo i seg selv et tegn på at kristendommen var en viss størrelse, at det var en tro som var kjent. En av de vanligste innvendingene var jo mot at folk syntes det var mistenkelig dette med de kristne gudstjenestene. For de var i to deler, at i den første delen så kunne hvem som helst være med, men så måtte de som ikke var døpt gå. Og da var det nattvær. Og denne andre delen var det mange som gjorde seg tanker om, og de kristne ble da skulda for kannibalisme blant annet. At folk påstod at de drev og åt kroppen til en som heter Jesus og drakk blodet hans når de var samlet. Ikke helt feil, for så vidt. Men en av de eldste apologiene er skrevet midt på 100-tallet av en som heter Justin Martyr. Jeg mistenker at han fikk etternavnet etter sin død. Som da skildrer den kristne gudstjeneste og forteller hvordan en samles, hvordan en las og ba og slike ting. Ja, jeg vet ikke om det var helt svaret på det du spurte om, men jeg mener selve eksistensen av forsvarsskrift beviser at det fanns motstandere. Når det fanns motstandere, er det jo et tegn på at kristendommen var en aktiv tro som drev med sin overlevering. Andre spørsmål? Ja. Med den lista som Øhmann bruker, med de 7 kjeldene han viste til, det var det 4 evangeliet og noen akkryptere tekster. Hva slags, så han sa at hovedpoenget her var jo det samme, men hva slags kristendom sitter du igjen i da? Nå har jeg ikke lest Thomas evangeliet eller Peters evangeliet, eller Peter evangeliet. Men ser for meg at det vil være ganske utvattende å få sentrale ting eventuelt. Ja, poenget til Ehrmann når han lister opp de 7 kjeldene, det er bra at du spør om det, for jeg gikk kanskje for fort forbi det. Poenget hans er å vise at Jesus ikke kan være en oppdiktet person, at han eksisterte. Det er prosjektet hans.
Og så vil særlig de tre siste kjeldene ha litt avvikende bilder av Jesus. Peters evangelie gir ikke særlig avvikende. Det ganske likt de fire evangeliene i Bibelen. Det en del av lidelseshistoria som bevart. Og akkurat det samme som skjer der, at Jesus blir forhørt av Pilatus, han blir krossfest og slike ting. Men det noen detaljer i tillegg. En får vite navnet på offiseren som helt vakt ved grava og slike ting som en kanskje ikke kan vite, som kanskje legendarisk i tillegg. Thomas evangeliet en salig blanding av rett og gale, av ting som likner på de fire evangeliene, og ting som virkelig far out. Men det som felles for slike apokryfe skrifter at de funnet i veldig få eksemplar. Både Thomas evangeliet funnet i ett nok så komplett eksemplar. Peters evangeliet funnet da bare lidelseshistoriedelen i ett eksemplar. Mens de fire evangeliene i Bibelen funnet i tusenvis av eksemplar, og hundrevis når vi snakker om før middelalderen. Så det noe med utbredelsen her, at selv om det fanns andre syn på Jesus og litt legendariske historier, så var ikke de bøkene mye brukt, men de fanns. Og poenget til Ehrman altså, det ikke bare en kjelde som omtaler Jesus, her har du sju forskjellige, som uavhengige av hverandre, som bevitner Jesus som person. Andre? Ja. Altså når du poengterer at hvorfor unngår forskerne det som hovedkjernen, hva tror du grunnen til at de ikke vil forholde seg til det? Det må jo være en grunn og ja. Ja, jeg blir jo fristet til å spørre deg. Det aner meg at du har et svar på det. Nei, ja, jeg tenker jo at det vel fordi at det for umulig å tenke seg at en død mann står opp. Ja. Rett og slett. Altså at, og derfor så kan de ikke forholde seg til det. Altså, man bekrefter troen, men man bekrefter ikke det de tror på. Ja, det riktig. Men en forsker kan si og kan bevise at troen på Jesus fanns. Men om de hadde rett, da kommer du til personlig tro. Ja. Nei, den er nok redd for kanskje den personlige belastningen også, med plutselig å stå frem i et religionshistorisk miljø. Og sånn. Jeg bare synes at det liksom inkonsekvent. Hvis du skulle skrive en oppgave over Peer Gynt og nekte å ta stilling til handlingen, men bare skrive om detaljer i landskapet i Nord-Gudbrandsdalen, ikke sant? Som du kan finne i Besseggen og slik. Da har du på en måte mistet poenget med boken. Det som Ibsen, ja, nok om det. Du kan merke at jeg har det med å gi lange svar på korte spørsmål. Men du har rett til. Ja, det mye som på en måte, det litt mer generelt, men det handler fortsatt om hvordan han satt spor, og det handler litt om læren, fordi vi nevnte jo en liberal teolog der, og vi nevner jo litt forskjellig, og noen vil ty til tradisjon, og andre kommer med nyere forskning og så videre, og det litt sånn vimsete. Og så sier jeg hele tiden at vi må på en måte finne ut av hvor kommer den ideen fra, fordi hver læresetning en idé, en tanke om hvordan ting i sannhet er. Og så lurer jeg litt på i hvor stor grad kan de sporene der, eller de læresetningene, spores tilbake til Jesus selv. Det på en måte et sånt sikkert livslangs prosjekt som blir da, for min del. Men det jo for å på en måte vaske litt vekk hva en som har kommet av ideer i ettertid. Altså, vi vet jo at en del avlatsbrevet var jo tydelig en idé som kom mye senere, ikke sant? Altså, i middelalderen og sånn. Så det en ting som vi kaster fra oss. Det ikke en idé vi bevarer nå, fordi den kom ikke fra apostlene selv, da, eller Jesus selv. Men så det jo så mange påstander, da, så det litt sånn vanskelig å spole det tilbake. Jeg vet ikke, har du noen tanker om liksom, hvor kommer alle disse læresetninger fra? Hvordan kan man, er det lett å spore de tilbake? Det kanskje spørsmålet.
liksom den apostoliske trosbekjennelsen for eksempel, det jo et veldig godt... Ja, det ikke så lett å svare på, men jeg vil si at det du skisserer et kjempeviktig arbeid. Fordi at over historien for Jesus så legger det seg mange lag som egentlig ubevisste. Og så jo, i Norge det mange lutheranere, ikke sant? Som vant til å ha Martin Luthers tolkning av Paulus, for eksempel. Og en les alt med sånne lutherske briller. Og da det forfriskende å høre folk fra andre kirkesamfunn som leser de samme tekstene, og har en litt annen nyanse på å forstå. Og så skjønner du at, å ja, jeg leste slik fordi jeg kommer fra min bakgrunn. Det er kjempeviktig, og ofte så vil disse lagene som legger seg over Jesu ord ha en sånn avvepnende effekt. At radikaliteten i det med å selge alt og gi til de fattige, ikke sant? Med å, det du ikke gjorde mot en av disse mine minste, nei, og så gjør det til et åndelig spørsmål i stedet, ikke sant? Det alltid en tendens til å prøve å ufarliggjøre Jesus. Det også et slags bevis på kraften. I meteornedslaget. At alle har lyst til å ta Jesus til inntekt for sitt syn, på en måte. Vil ha Jesus på laget. Ja. Mm. Satt du og tenkte på noe, Tove? Jeg tenker alltid, vet du, gjør ikke det da. Nei, men jeg tror at når det gjelder... Men det har vært sånn for meg, at det som gjør at jeg opptar radikaliteten, det å arbeide ordentlig med tekstene. Drive ordentlig exegese, spørre, være nysgjerrig, da skreller vi av en god del og kommer liksom litt mer ned på fjellet. Og da kan vi, tror jeg, også hjelpe til å avsløre de brillene vi leser tekstene med, de forutsetninger vi har med oss som vi ikke er bevisst. Og spør, ja, hvorfor forstår jeg ikke jeg denne teksten mer radikalt? Nå kommer det å være fordi vi rett og slett har blitt så vant til å leve som vi lever, og ha det så bra som vi har det, og ikke ta noe særlig om kostninger. Skal vi ikke være rike og ha det bra og ha det bekvemt? Altså, vi forholder oss ofte. Så jobb med tekstene, det tenker jeg utfordringen jeg har, og jeg tror vi alle har. Og da tror jeg det siste jeg sier skal være å følge opp det med å si det som skiller, det som gjør at en teolog kan jobbe enda djupere med tekstene, det at en har lært grunnspråket gresk og hebraisk. Så jeg vil utfordre dere som i en alder der en kan velge utdanning, til å tenke, skal jeg studere kristendom, teologi? Det trengs folk som arbeider i kirkeorganisasjon, det stor mangel på arbeidere. Det et fantastisk interessant studium. Jeg kom inn i det nærmest ved en misforståelse, fordi Universitetet i Oslo rekna 16 poeng for lite på meg. Da jeg hadde søkt på fransk, og da tenkte jeg, hjelp, vi må finne et eller annet å gjøre. Så tok jeg kristendom årsenhet, ikke sant? Og mens jeg drev med det, så skjønte jeg at, oi, hva annet kunne jeg drive med som mer meningsfylt enn dette her? Å få lese Bibelen på det samme språket som Paulus satt og skrev med, eller profetene forkynte på, kanskje, ja, og det har jo nettopp kommet en ny bibeloversettelse da, men det kommer en ny en i 2041 etter alle solemerker. Arbeidet med det tek 15 år, som må starte i 2026. Innen den tid det noen som må ha tatt utdanning og øvd seg i bibelske språk og fått litt erfaring og prøve seg i noen prosjekt, ikke sant? Ute i verden så finnes det mange språk som enda ikke omsett. Der også trengs det norske bibelomsettere. Så det å studere kristendom, teologi, bibelske språk, en utfordring som jeg har lyst til å gi i dag. Ja. Takk for nå, takk for gode spørsmål og samtale etterpå. Også de bøkene jeg har nevnt, ja, særlig den Did Jesus Exist, den ligger her hvis noen har lyst til å bla i den. Og så finnes min egen bok her også. Du kan spare deg jobben med å lese ca. 30 bøker med å lese denne her. Jeg vet ikke om den finnes på standen her nede, men det gjør det. Ok, takk for nå.